100.000 altså for denne flotte versen deres. Skal den gå for det? Nei, der ser jeg 120.000. Ja, første gang, andre gang, ingen høyre. Jeg er sikker på det da? Ja vel. Tredje gang, så til herren med stripete skjorte. Da går vi lukt over til driften av kommunen. Vi kan blant annet friste med en flott renholder her og en stabil bussjåfør. Får vi et bud på denne nydelige renholderen? 250.000 ser jeg der fra mannen med hatt. Flott. 230 er bud. Ta glimrende fra første rad. Har vi 200.000, hører jeg 200.000. Lavere, noen lavere. Der bak, ja. Flott. 200. Er det noen som har lavere bud? Oh, nei vel. Første gang, andre gang og... Vent litt. Hør her. Nei. Kommuner som setter ut alle sine tjenester på anbud, har vi dårlig erfaring med. Er du sikker på at det er dette du ønsker å gjøre? Nei, det... Fagforbundet jobber mot konkurranseutsetting og uverdige anbudsrunder. Send SMS Fagforbundet medlem til 1980 og bli medlem du også.